Nå er vi i målområdet. Karl Måle Kås er da forvarslet, og vi skal om ikke så lenge få han inn på arenaen. Karl Måle Kås er da på forvarslet, og det har Karl Måle i bildet. Og da har du 33 sekunder på deg til å slå Ivar Lundanes, og det gjør du. Ny ledertid i herrer, det blir 15.07 på Karl Måle Kås. Så venter vi litt på Ulf Forseth-Ingård. Ta vel imot Olav Lundanes, verdens store orienteringsløper for tida, som heime på emblem har en hel bag dekorert med medaljer. Trond Einar Moen Pedersli, du har vært med og sprunget i gatene i Steinkjer. Hva synes du om løypene? Nei, det var egentlig ganske greit. Det var ikke noe sånn kompliserte strekk og veivalg, og så jeg tror det sto på løpinga i dag. Ja. Som... ja, hva var det du synes du kunne gjort det bedre på? Bare sprunget kjapper. Det var veldig bra teknisk. Ja. Så jeg har egentlig ingenting å utsette på. Så du er fornøyd med løpet? Jeg er kjempefornøyd. Så... hvilken plassering fikk du? Nei, jeg vann med 25 sekunder, cirka. Gratulerer, og det var i H... 17-18. Så det er en coming man vi snakker med, altså. Satser på det. Hvordan synes du det gikk med sprinten i Steinkjer? Nei, teknisk sett så gikk det egentlig bra. Jeg er fornøyd med. Men fysisk så var det litt tungt, spesielt på slutten. Så du har noen forbedringspotensial, altså, mener du? Ja, det er ganske bra forbedringspotensial for dere. Hauet var bra, men fotene ville ut. Ja. Så vi får håpe fotene vil i morgen. Lykke til i morgen. Takk. Gunnhild, da har vi avviklet ett av løpene under NM. Hvordan synes du det har gått? Det har gått strålende her. Ingen sure minner, alle er veldig fornøyd. Både publikum og deltakerne har hatt en bra dag fra på torget. Det har vært veldig mye arbeid, så dere fortjener jo litt ros. Ikke bare av dem du nevnte, men av samtlige. Så. Gunnhild, hvor skal dere gjøre det i morgen? Nei, vi har vel planlagt det meste på forhånd. Med, alle har fått sine oppgaver, enten de står på start, eller i mål, eller i salget. Så vi har kontroll på alle oppgavene vi regner med å få til en like bra dag i morgen som i dag. Men det er litt forskjell på arrangere sprint og ultralang løype, ikke sant? Jo, det er klart det. Blant annet veldig mange i dag hadde postvakter som passet på postene i byen her i morgen. Må vi ha veldig mange ute i skogen på drikkestasjoner. Så det er jo annerledes når det blir et langløp. Er det noen lokale som kan hevde seg, tror du? Ja, vi håper nå på Gøril Rønningsund i morgen. Vi regner oss som lokale i denne sammenhengen. Og i juniorklassen så har vi da Eirin gode sjanser for å være blant de 10 hvis jeg er heldig, tenker jeg. Så har dere en del sosiale arrangement i mellom løpene i kveld på rådhuset? I kveld så er det middag og foredrag og litt underholdning i rådhussalen. Så vi håper folk setter av tida vil være der og ta det som en trivelig stund i lag. Så vil folkehjelliggjøre osporten med å legge til rette for publikum både på torget og forfoen og i rådhuset? Ja, vi håper at folk får øynene opp for at dette er også en veldig spennende publikumsidrett. Med ny teknologi nå, at du kan følge med på skjerm, gjør det jo at du har oversikt over situasjonen og utviklingen i løpet hele tiden. Og til slutt, synes du selv at du får noe igjen for å legge ned så mye arbeidsinnsats for et sportsarrangement? Ja, det er artig. Så mye positive funksjonærer. Vi har hatt et fantastisk samarbeid, ikke minst med handelsstand i Steinkjer sentrum. Og næringslivet generelt har vært utelukkende positivt. Så vi har fått drahjelp
på goodwill på alle bauer og kanter, så da det artig å arrangere. Gratulerer med vel overstått så langt, og så lykke til I morgen. Takk for det. 50 minutter lange, og distanse der alt kan skje. Man I hvert fall ikke I mål før man I mål. Det jo viktig å ikke bli for redd av. Man må jo legge ut I et fornuftig tempo, for dess kortere man ute, dess mindre sannsynlig enn man sprekker. Så det jo kanskje spesielt for de løypene som ikke passerer da, som vel det korteste, så det jo ja, så det jo masse nedover på slutten, så det går jo bra. Men som sagt, generelt tips det jo å gi seg tid på drikkestasjonene da. Det føles kanskje lenge å stå der I 10-15 sekunder, men det definitivt verdt det. Så hvis man forlater en drikkepost uten å ha drukket mer enn to glass I morgen, det litt, ja, det litt naivt. Så det mitt viktigste tips. Morgendagens løypelegger her, og han har også kanskje noen gode råd å komme. Får vi noen ord fra han til slutt, da takker vi han, Olav. Nei, Olav han sa det. Så det bare gjør som han sier. Det blir jo litt annet I morgen enn det var I dag, for å si sånn. Det blir skikkelig røypa. Bra med kupering. Og tøffe tak, men det veldig fine forhold. Det tørt og fint I myren, og masse blåbær. Hva det de hjelper meg? Her holder vi på å lage klar for arrangør. Ja, brikka for den som skal arrangere. Så at man kjenner igjen folk som folk skal henvende seg til hvis det noe som lurer på. Ja, på baksiden var det. På her programmet det ansvarlige for telefonliste til arrangører hvis det noe vi må ha greie på fort. Så det mange som deltar her nå? Som arrangerer? Det liksom du som har greie på det? Ja, jeg tror det. Vi vel 105-36 per dag. Det med rull og bytt fra innleire til medhjelpere. De fleste medhjelpere. Både fra klubben og fra mange som stiller opp utenfra. Ja. Flere som glad for å bli spurt. Så det og det arrangementet, det akkurat her så foregår det om... Nå det Torgrim som samler sine på tidligere for å ha en skikkelig pep-talk I kveld for å sette inn hva som skal skje. Hvor det en? Her på Forfond. Og både tidligere som foregår på torget og som foregår her på Forfond, altså 18 år. Jeg har ventet på TV lenge nå. Og nå nesten alt på stell. Vi godt I rute, ja, for det kun onsdags ettermiddag, så her ser vi lyst på nå. Finvær og mestparten på plass. Her på Forfond, ja. Hvorfor de på Forfond? Nei, det jo ikke forferdelig greit grunnherrepar som bor her, da. Så vi kunne ikke havnet på noe bedre plass. Så vi ble vel anbefalt her plassen her på det varmeste. Så her kan de bare ta dere til rette? Nei, vi håper at de ikke oppfatter at vi tar oss rette, da, men det kan kanskje verske sånn. Hvor mange det som skal delta her? Det vel en oppimot 250 som skal sprenge NM Ultra, og så det en 100 som skal gjennom publikumsløpet. Og kanskje noen flere opp på publikumsløpet. Påminningsfristen jo fortsatt åpen. Da. Det har jo veldig mye å se om hvordan det på arenaen. Men det aller viktigste vel ut I terrenget. Hvor langt skal han for da? Lengst han skal vel spreng 27, tror jeg, kilometer I luftlin. Da det langt. Så, ja, det matcher nok maraton på vei med god margin, det. Hør jeg. Og da skal han spreng I myra. Men myren jo tør og fin da. Så det blir nok kjempebra. Men hva kan ha seg at det sånn store arrangement på gården her? Nei, jeg var nabo før, men Gunnar Aftretten på Ege, så var han som tipset meg om det, tror jeg.
Synes du det greit? Det oppfører de seg skikkelig? Ja, veldig greit. Trivelig. Så det setter vi pris på at vi kan bruke plassen til en sånn arrangement som vi fremmer friluftslivet, vet du. Ja. For folk ut i skogen. Og her det jo skikkelig infrastruktur. Ja, i hvert fall oppe i skogen her så er det veldig fint terreng å springe til. Så det lite skog og springende. Det mye knaus og myr på Metreville. Jo, men de skal... Egner seg til springing. Ja, og nå sa arenasjefen at det var tørre myre, ja. Kan det stemme, ja? Ja, om det ikke var så blitt i sommer. Det bare at det var lite varme, men det ikke var veldig mye nedbør. Og vi har sløpp i de storskurene som er gått ned i byen. Så det ikke var så mye nedbør her. Så det kan nok stemme at de er ganske bra nå. Så 27 kilometer i luftlinje, det må gå jo ganske lett og greit her da. Så lenge vi to andre slipper å være med på, så går det bra, tror jeg. Hei Gunnar! Oh, hei, og her kommer husfrua på Forfond. Er det Forfond? Ja, Forfond, ja. Hvorfor heter det det? Nei, det er Forfang, heter jo før da. Det betyr noe sånn myr framfor brått fjell. Så farmora mi heter Magna Forfang. Og nå har du vært her og vært husfrue i flere år. Ja. Ja, og det er jo en praktgård. Ja, det er mye vedlikehold her da. Så driv de jorda? Nei, før da vi flyttet hit i 2003 så var det naboen som drev, og her var ikke noe dyr og maskiner, så vi konsentrerer oss om kulturlandskapet og... Velikehold. Ja, og så slipper de inn spreke folk. Ja, vi liker spreke folk. Og nå skal det være NM her. Ja. Hvordan kan det ha seg at de har hamnet her da? Nei, jeg vet ikke. Arve Legrand kjenner jo en Kjell da, de har jobbet i lag. Så det var det kanskje. Og så har jeg vært flere orienteringsløper før også. Ja, jeg har vært med her også, men det er lenge siden. Ja, men nå får vi så nye, fine kort da, hva du tror. Ja. Det er jo veid hele opplegget. De har ikke hatt så veldig godt ord på seg bestandig i Metterfjellkarta, men nå mener du at det er greit altså. Ja, det høres ut sånn. Og så er det publikumsløp også. Ja. Jeg skal ikke delta, nei, men jeg hørte at de skulle starte, jeg vet hvor de skal starte, oppe i blåbæra våre. Det er mye blåbær. Ja, så jeg regner med at de kommer tilbake og plukker blåbær da, etter løpet. Nå er flesteparten ute i terrenget her, og hvordan har det gått så langt? Nei, det går da bra, det er det. Full kontroll? Ja, full kontroll her. Det er rutinerte folk her nå, etter en dag i går.